av mesterregissøren Hayao Miyazaki. Skaperen av den Oscar-belønnede filmen Chihiro og heksene. Dette er svært gammel trolldom med voldsomme krefter. Snart skal du få oppleve legenden om en ung pike forvandlet av en mystisk forbannelse. Er dette virkelig meg? Et magisk levende slott. Er ikke det der slottet til Hauru? Og en trollmann med krefter nok til å sette henne fri. Denne ringen skal sikre at du kommer trygt hjem. Ord og film presenterer en Studio Ghibli-produksjon. En film av Hayao Miyazaki. Da er vi klare. Bli med til ukjente nye verdener. Vent på meg i fremtiden! Ombord i det levende slottet.